Brandur, hvordan er du nøkter vi ikke leisene her til? Jo, ser vel nøkter. Hva er det vi hadde punkter her til? Ja, det vil si, hva det har vært. Alt opplevelse som det er. Medaljen er nekvar, så det er en størst opplevelse, alt som det er. Hvis du snikker ved deres hinter, så synes jeg at du er skrulig vel utgjørt. Hva bruker du ha det til? Tilhepper vi alt, føya land. Og her som vi har vært, her har vi brukt bare flatsje og disse rørene som vi bruker. Klappar. Og Anna, har du noen hadde punkt fra ikke noen? Ja, vi har vært rettelig røska rundt. Vi har vært til swimming, og godt nok ble vi for sene det, til det som ikke åndsjøn. Fordi at åpenbart er programmet framskund og hvertfall av hovan tøyma. Så det er noe vi ikke det, men vi har vært til flåbalt i det, og kvinner vunnet som sagt, så det var ordentlig godt. Og vi tar at til filmlag morgen, sonen han, efter sonen kjøkken, han kjører filmlag og skal kappes til morgen. Hvordan han klarer seg? Han vet ikke så øyelig vel ordentlig urslut, men kanskje 8. plass i en 2 måneder av anpånen. Han er den yngste av dem, så vi hadde nok ikke vantet til store medaljene, men bare at han slipper å være vi, og det er ordentlig godt, ordentlig spennende. Så han er nekkert ikke leger framfor seg? Ja, det er vel mulig. Ja. Og hvis vi tar handlander her i Mariehamn, er det ok? Ja, det er alltid. Først han helt det var senter ringt att finna var inte så ny måtan som kanske i Danmark och är sen men det måste alla kan för in så är det man ska finna till rött stöne. Nu ja, vi har funnit några konst och är snär rättligen några konst att äta och det är helt fantastiskt allt. Och Brandur Alla tider. Brackvolt. Men vi kunde inte repa så länge om det. Det lukar att vi är förrän för dig. Men det är så var det helt.